Og bare ordet fra bare 3 meter fra ham og sånt. Oi! Kom igjen da! Kom igjen da! Kom igjen da! Lytter du, vi er jo langt vekk! Olsson! Det kan ikke se, det er noe galt med sikkert med. Under 2. Oh no. Og Kina på vei inn på loppet. Det er en utmåning, så sterke folk i tårna. Lotta läser in från Kronoberg och det blir Lotta som tar hem det här. Det är en halv meter ungefär på det.